Valget i år handler om politisk retning. Mens Arbeiderpartiet ønsker mindre frihet og et høyt skattenivå, så kjemper vi i FpU for lavere skatter og mer frihet for nettopp deg. Men hvor mye penger et parti har også veldig mye å si for hvor god valgkamp man kan drive. Arbeiderpartiet får millioner av kroner fra LO og fagforeningene, mens vi i FpU og Frp, vi trenger støtte fra vanlige folk som deg, for at vi skal kjempe din sak og kunne vinne valget i år. Jeg håper du vil være en del av vår valgkamp og støtte oss med litt penger. Enten det bare er en tier, en 50-lapp eller en 100-lapp, så håper jeg at du vil være med og fornye Norge og hjelpe oss å vinne valget 2013.